Sander, gikk ned på telling i går. Mange supporter var bekymret, men i dag trente du for fullt igjen. Ja, det var bedre enn antatt. Vi testet litt i går og testet litt i dag, så det var bare litt smerte, så det går bra. Så det er Hornland som bestemmer dette til 20. sist, men rent fysisk så er det ingenting som står i veien for en debut på søndag? Nei, jeg føler meg klar og får trent godt de siste to ukene her, og så ja, jeg er veldig klar for å bidra. Ja, for du har vært med og trent en periode. Endelig nå spiller klar. Hvordan har du vært gått og ventet og så sett lagkammeratene spille kamper? Jeg har vært langdryk to uker har det vært. Og så er endelig kamp til helga og mye kamper fremover nå. Så ser vi alle frem til å starte Brann-karrieren. Hva kan supporterne forvente seg? Nei, en innløper som byr på seg selv. Og så en med drivende ball og litt intensitet og litt trøkk. Og så håper jeg kan bidra litt med målpoeng. Lykke til. Tusen takk.